Bare den lengden her nå, så går han over ende. Akkurat rundt fallgrensa, og det der kommer han til å kjenne både i dag og i morgen. Håper at det går bra med 21-åringen fra Liberec her. Ja, det så ikke godt ut i det hele tatt. Det er voldsom kompresjon i bunnen av bakken her. Man kommer i 80-90 km i timen og skal rett ut på flata med å presse hardt sammen. Og er man ikke ordentlig over beina sine da, så blir man rett og slett skubba rett på ryggen og på rumpa som skjer her. Og når vi i tillegg vet at det er knallhard is og humpete, så kan man få noen ordentlig stygge slag. Ja, Walter Hofer, renndirektøren.